Välkommen tillbaka. Jag ska Hanna i Siason. Hej! Okej. Hej alla sammen och välkommen. Bocke Hitler. Hej alla sammen och välkommen. Nej. Jag tror vi ska vinka alltså. Oj, okej. Det ska vi inte. Jag är Pia. Jag är Guro. Och detta är Kina. Det här är Kine. Hon har vi känt i många, många år. Från Kines bokvärlden. Kanalen hennes är linka under här. Kanalen hennes är självklart linka under så att ni kan gå in och titta på henne fantastiska, henne fantastiska. Det här hörtes som aloe vera gel, vet du? Nej. Så du måste spisa när du har ont i halsen. När i alla dagar har du måste spisa aloe vera gelé för du har ont i halsen? Sluta. Ja. Visste du att du tog skeen jag? Åh, den lyden. Åh, jag luktar den. Ja, under armen, really. Syns den då? Ja då. Ja, ja, men det skal ikke være lett. Ok, hva skulle vi nå? Ja, nå smaker det blåbær. Sånn, ja. Cash! Jeg bare mener at du ikke skal ha noe mer. Nei, Kitty bare, åh, må jeg hjerte? Hvorfor er det ikke vær med? Hvorfor driver du å flippe bitt der selv? Altså, ikke det at du skal spise resten, men... Ja, men Pia, hvis jeg holder, du får lyst til å være skjevt. Men du gjør jo ikke så veldig mye bedre jobb. Men jeg ser jo ikke noe, Pia. Ja, men... Jesus Christ. Det eneste er at jeg tar og blander alt det tørre opp i en... Liksom, opp i en bolle. Forkle, var det noen som sa vi skulle opp i? Ja da. Nei. Ok, men... Sånn, ja. Nå står det jeg nå. Ja. Og du kan se, Pia, det er ikke noe unnskyldning for deg. Hva da? Kanskje... Let go! Let it go! Vent litt. Hvorfor sier du vent litt, Pia? Det her redigerer vi bort. Vi avslutter sånn... Ja, men hvis dere kan stå, så ser dere på meg, så vi får sånn bilde til... Vi kan stå og se på deg, vi har ikke gjort noe. Men... Nei, men... Jeg tror ikke det har noe å si på smaken. Men jeg synes ikke den... Sånn, ja. Ja! Nei. Nei. Nei, nei, nei. Åh, vi minner om at den bollen som var over der, er varm. Den var varm. Her fikk Chris av Gabrielle Sevin. Jeg glemte det under den. Åja, unnskyld. Åja. Jeg bare trodde det var bare det, men ok. Det er litterære liv. Ja. Jeg kommer til å ha større problemer med å si det ordet enn det, vet du. Litterære liv. Da kan vi snakke om litterære liv. Så sånn, oi, oi, sånn anmeldsetning. Ok, da er Wiffensen ute av ommen. De fikk 15 minutter. 18. 18 minutter, ja. Greit. Det er helt greit. Jeg husker jo at det var vi som var tvillig gang. Ja, sånn. Klar, ja. Hei sammen. Neida, hei sammen. Fiskegrateng! Ok, jeg hører ikke hva dere sier, ja. Fiskegrateng! Dette er rotfrukter med laks og sitron. Nei, det tror jeg ikke noe på. For jeg har det ute ved hele. Jeg har det i håret. Nei! Den her har fått 5 videre, den er bra. Altså, den er jo bra. For vil du gi meg ting, eller vil du helle opp i ting? Altså, det spiller ingen av deg, så lenge jeg får smaket. Sikkert mamma. Det betyr en shot. Ja, det er god. Er det ikke det jeg kan lage? Hva er det her? Det er den pause-knappen. Det er pause-knappen. Så det er bare på skjermen. Det er nok sånn at jeg trykker på pause. Ja, det er bare på skjermen der. Jeg kan se gjennom... Jeg vet ikke om dere ser det, så jeg synker ikke det. Man kan se igjennom. Jeg tok det lengste skjerfet jeg fant, det er bare for at jeg skulle være helt sikker. Guro, kan jeg bry meg? Hvis du tar det andre vei, så har du ikke det som henger foran munnen din. Jeg ler, men jeg ser jo ikke hva du gjør. Men det var morsomt der. Ok, ja. Den sitter veldig. Seriøst, verdens lengste skjerf. Jeg ser ingenting, men det er det som er greia. Det er noen som tar på meg. Ja, det er meg. Det er ikke meg i hvert fall, jeg ser ikke noe. Åh, hva skjer, hva skjer? Men... Oi! Ja, øya mine går ikke lenger inn. Nei da, tror du på meg? Nei! Nei, da! Guro, hvorfor sitter du sånn? Fordi det er forsvarsposisjonen min! Nå vet ikke jeg hva du driver med.
Jo, tusen takk for middagen da. Ok. Jeg ser ikke en drit. Ikke ok. Jeg tror jeg strammer det her litt med meg mye. Men da er jeg ikke til. Åh, det er leit. Åh, herregud. Yes. Ser dere oss? Holdt opp. Ja. Det var det var noe problem. Ok. Ja, så nå måtte jeg bare klare meg litt på øret, men sånn er det. Ikke sunt vann! Da begynner vi å filme igjen. Da tar vi neste. Faen, er det evig slik med å få alt tilbake inn, da. Da har du pappen. Mamba. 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 Mamba number five. Ok, da smaker vi. Ok, men jeg synes kanskje det her var det beste. Åh, Pia er så streng. Vi har på tape. Vi får kanskje ikke lov til å ta på den, eller? Ta på den? Jeg skal jo ta på skjeder for deg. Ja, vet du. Som om det spiller en rolle, det står vel ikke med blindeskrift på barnebarnet, gjør det? Jo, jo. Sånn. Åh, det blir noe der, ja. Åh! Jeg synes ikke denne smaker noe godt. Hvor fiping da! Hvorfor får jeg så mye? Jeg synes det smaker alt det samme, ja. Er det sånn tull? Lukk av, mamma. Gi meg papir! Hva er det her for noe? Jeg tror smaksløpene er ødelagt igjen nå. Oi. Banansmak på noe som helst, egentlig, folkens. Unntatt bananer. Bare bananer skal ha banansmak. Jo, Pia Harvey, du har ikke tørka skjea mi. Jo! Jesus. Har du lagt noe nytt på, da? Ja, Grom, egentlig nå så bare står jeg heller. Åh! Ikke lukt, Grom, ikke lukt! Du får gi panik der borte. Har leppene mine fått en rosa farge nå? Nei, men... Tunga mi, ja. Du har en rosa på hendene. Ja, tunga di. Er det tunga mi? Ja. Men spørsmålet er jo hva det er fra. Det bør jo ikke være fra den her. Men var det ikke den her vi fikk beskjed om at farvet tunga? Jeg vet ikke. Er det korn i det? Ja, jeg vet det. Hva er det? Det må være ris da. Ok, ja. Nei, det er... Jeg svetter. Hei! Jeg er sånn... Så det er ikke sånn vippetang? Vippetang? Det er vippet. Nei. Krølle hele øynene. Gå og legg deg. Ja, gå og legg deg. Bra. Griner. Not two shares, så det her da. Nei, man skal ikke... Nei, men det var synd da spiser Kine den da, så kan jeg ta en annen. Hvilken film er det fra? Hvor lærte å stå sånn og slåss. Sikkert panda. Panda? Kung fu panda? Nei, jeg tror ikke det var det. Det vet jeg, ja. Dette kommer til å være et perfekt video for Grim, føler jeg. Jeg får gud. Du sitter fast. Så. Ja. Kim bare, åh, jeg får gud. Nå har jeg lekt med denne, så jeg vet ikke om denne her må dele med andre. Tydeligvis her var halve struggle å få den ut, da. Åh, herlighet. Bare gitt papir, da. Sånn, jeg etter den her, ja. Give me a second. Så tydeligvis utfordringen for Pia er å få tingen. Jeg skulle sagt det på en annen måte. Ja. Fordi... For det er ikke et problem Pia ofte har. Fordi... Hun er jo i Danmark for å få noen pølse. Yes. Ja, Thea og Grim, dere ville at jeg skulle banne mer. Fortsett å gi meg godteri. Ja. Ja. Will curse for candy. Det smakker. Calm the fuck down! Det er den fjerste! Ok. Sånn. Nei, men... Ja, han er ikke en vei. Ja, men altså... Sånn er det... Helvete, nå har jeg gitt hele på meg nå. Hvorfor er jeg litt sånn redd for at det er sour apple my ass? Jeg tror vi går på de her rett nå. Åh!
uvel. Mm. Hashtag kvarn. Ew, så seit. Ew! Nå tok jeg på det igjen. Jeg synes det morsomt hvordan du sier det, for du har ikke noe på skjeen din. Et eller annet bløtt var det der i hvert fall. It was my spittle. Sånn helt seriøst, hva er dette blue raspberry-tingen? Altså, det er jo ikke noe som er blått bringbær. Nam. Munch. Munch, munch, munch. Ser du? Hadde jeg vært supret nå med mine lange armer? Å, det er gull over det. Null problem, ass. Ja, hun smaker jo ingenting. Oppi der lukta med barnemat. Så blir det alltid så rart når folk kommer gående forbi. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Yay! Good. Disse to... Okay. Ha det!